Grådighet og feighet er de eneste grunnene til å fortsette oljeutvinningen. Fossilpartiene mener at norsk økonomi stopper opp uten olja. De later som om olja betaler for alle skolene og sykehusene våre. Men da stemmer ikke. Norsk velferd er bygd på skattene vi alle sammen betaler. Sånn her fungerer oljepengene våre. Fra olja får vi to ting. Masse utslipp og masse penger. Utslippene fører til klimaendringer, skogbranner, tørke, flom og ekstremvær. Pengene fra oljeindustrien plasseres i oljefondet. Oljefondet er en gigantisk pengebinge. I dag ligger det 8000 milliarder kroner i bingen. 8000 milliarder. Det er så utrolig mye penger at det holder lenge å bare bruke rentene fra oljefondet til å betale for velferden vår. Når vi bare bruker rentene, vil det aldri bli mindre penger i pengebingen vår. Så er spørsmålet. Når vi har en pengebinge som vi kan bruke uten at den krymper, hvorfor skal vi da fortsette å ødelegge miljøet bare for å bli enda rikere? Vi er allerede rikest. Alt annet nå er unødvendig grådighet og egoisme. Vi vil heller se mot fremtidens løsninger.